I dagens video skal vi se på produkt av sannsynligheter. Men før vi snakker om produkt av sannsynligheter, så må vi se på multiplikasjonsprinsippet. Som er slik at hvis vi skal gjøre flere valg, så finner vi antall mulige kombinasjoner ved å multiplisere antall alternativer ved hvert valg. Og hva mener vi med det? Ja, eksempelvis, vi kan kaste terning to gang. Hvor mange utfall er det? Altså, da må vi multiplisere antallet mulige utfall ved første kast med antall mulige utfall ved andre kast. Altså, kaster du en terning en gang, så kan du få 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Så da er det 6 ganger, og så kaster vi terning en gang til, og da kan vi også få 6. Så vi har 36 forskjellige utfall hvis vi kaster en terning to ganger. Og det betyr jo eksempelvis at kaster vi først en 6-er, og deretter en 1-er, så er ikke det det samme som at du først kaster en 1-er og så en 6-er. Det er to forskjellige utfall. Og da kommer vi til produkt av sannsynligheten. Hva er sannsynligheten for to 6-ere? Og da finner vi ut det med å multiplisere sannsynligheten for en 6-er med sannsynligheten for to for den andre 6-eren, altså produkt av sannsynligheten. Hva er P av 6 etterfølgt av en ny 6-er? Ja, det er produktet av sannsynligheten, og det er med andre ord det samme som P sannsynligheten for å først slå en 6-er multiplisert med sannsynligheten for å slå en ny 6-er. Og merk dere igjen at jeg bruker P av 6, så vil si sannsynligheten for å slå en 6-er. Og P av 6, det vet vi, det er hvis det er en rettferdig terning, så er det en sjettedel. Og multiplisert med en sjettedel, som da er lik 1. 36. Og det er vel ganske naturlig, fordi det er antall gunstige, og antall gunstige er at du slår to 6-ere. Del på antall mulige, og antall mulige, ja, det er jo alle mulige utfall. Så det er jo det vi egentlig får derifra. Antall mulige utfall. Ok, da skal vi gå til et nytt eksempel. I et lotteri er det en tidel sjanse for å vinne på et lodd. Trekker du to lodd, du trekker to lodd. Hva er sannsynligheten for å vinne på begge? Og her har vi da typisk produkt av sannsynligheten. Og det skriver vi slik. P av vinn. Komma vinn. Du vinner på det første loddet, og så vinner du også på det andre loddet. Hva er sannsynligheten for det? Jo, det er et produkt av sannsynligheten. Det er sannsynligheten for først å vinne. Og så multipliserer du det med sannsynligheten for å vinne en gang til. Og det er da lik sannsynligheten for å vinne, det er en tidels sjanse for å vinne. Så det er da en tidel multiplisert med en tidel som er lik en hundredel.
Hva er da sannsynligheten for ikke å vinne på noen av laddene? Det er òg en produkt av sannsynligheten. Sannsynligheter. Så det er jo da P av, ja, vi kaller det tap. Ja. Tap på det første loddet etterfulgt av tap på det andre loddet. Det er da lik sannsynligheten for tap. Multiplisert med sannsynligheten for å tape igjen. Sannsynligheten for tap er vel det ikke gitt her, men når det er en tidels sjanse for å vinne, så er det jo ni tidels sjanse for å tape, som er for så vidt 1 minus P av vinn. Så, men i 9 av 10 tilfeller så taper du. Men her taper vi to ganger på rad, så da må du se 9 av 10 deler ganger 9 tideler, som er lik 81. 81 hundredeler. Det siste eksempelet bruker vi ikke produkt av sannsynligheter, men regelen at du finner sannsynlighet for å vinne på minst ett lodd. Det er det samme som P av minst én gevinst. Det må jo være det samme som Nå har vi jo Det må være det samme som 1 minus sannsynligheten for å tape på begge. Altså, den regelen har vi jo sett i bruk før. Fordi hvis du vinner én eller to ganger, så kan du ikke ha tapt for begge. Ja, det var kanskje litt dårlig forklart, men sånn er nå en gang regelen. Så det blir da 1 minus 81 hundredeler, som er lik 19 hundredeler. Og regelen vi bruker, er for så vidt den generelle regelen du bruker, som jeg kan godt skrive opp. Den er som følger. P av minst ett gunstig utfall. Gunstig utfall. Er lik én minus sannsynligheten for ingen gunstige utfall. Og den regelen, den bør en òg få med seg og alltid huske.